gi en liten smakebit på hva vi skal forvente av dem i kveld? Det får vi gjøre. Det skal vi gjøre her.
Ja, det var Vise gutta. Vise guttene. Denne gangen var det Norwegian Wood. Ja, det var det. Det. Lov å gå med, la dem få lov å gå med, la dem få lov.